Altså, har du vært i Hva Sverige sa før? Har du vært i Sverige før? Ja. Har du sett de store bilene der? du nå? Ja. De er store, de. Med sånn trekant bakpå. Og gå sånn passe fort. Du må nok komme nærmere. En sånn stor bil med trekant på. Jeg skjønner ikke hva du snakker om. Har du sett i Sverige? Så har de sånn Volvo og sånne tullingene driver og kjører ut med. De derre senka bilene og sånn, med sånn svære skilt Tenker du bakpå. på raggeri? Ja, nesten. Det her heter epatraktor. Men så har du sånt derre trekant bakpå bilen. Hva er det du ruser deg på, egentlig? Han tenker på disse Mor og far veit hva jeg snakker om. Spedbilene, ja. Ja, epatraktor. Den Det er er litt finere. større enn de der. Dere kan jo få de i alle slags biler. Lamborghini for den saks skyld. Jeg tenker nei. Har dere han før jeg får godteriet mitt, da? Tror du ikke kan snike deg unna. Lyse så seriøst. Jeg kommer ikke til å gjøre det. Jeg gjør forhandlinger her. Kaos med biler som står uten dekk og driter med. Hva er det problemet? Får du ikke M4-en din? De har gitt meg en avtale, og nå trekker de den tilbake. Jeg vet ingenting om den avtalen. Hva er avtalen din? At jeg skulle levere tilbake pickupen. Og da skulle jeg få penger for å kjøpe en M4. Det er vel deg om farvel, det vel? Ja. Nei, jeg sender bort ungene mine på sånn der institusjon. Ja, den har jeg lagt meg på. Ok. Du skjønner, har du ikke sett på Hotell Cæsar, Cato? Hva da? Altså, enten så begynner den å oppføre seg nå, eller så blir det husarrest neste. Og kan ikke jeg sende den på Insta, da? Det er sikkert ledig plass. Ta den med på sånn der behandling på Delta. Jeg tror ikke han vil på den der Delta-leieren, altså. Nei, det tror ikke jeg heller. Det ser ut som at han vil. Jeg kan se det på han. Det tviler jeg på. Det tviler jeg også på, egentlig. Hva gikk gjennom hodet ditt der? Hva er det med han nå, da? Nei, jeg lurer på hva det gikk gjennom hodet ditt når du skulle finne ut at han skulle bli far, da. Han er jo adoptivfaren til Jonas. Det er jo Bob som er ordentlig faren der. Å, jeg skjønner. Ja, da skjønner vi i hvert fall hvor problemet ligger. Ja. Tusen takk. Vær så god. Du hadde veldig god deodorant på deg. Men du, hva er det jeg hører at du driver med? Hva er det jeg hører at du driver med? Veldig bra, det. Nei, ingenting. Samme jeg sa til mora di. Gubben, du skal ikke vite alt det jeg og hun prater om. Er du der, Morten? Skal jeg si det sånn? Hva sa du nå, Morten? Jeg sa det at jeg og Lise, vi skjuler ingenting for hverandre. Nei. Jeg vet også det at dere skjuler ingenting for meg heller, så det ligger greit. Det er så bullshit, da. Ja, det kan være positivt, ja. Ja. Jeg veit jo det, da. Det er mye du ikke veit, egentlig. Det du tenker på, Lukas, så tør vi ikke snakke så høyt om det. Nei, vi skal ikke snakke så høyt om det. Nei, okay. Ikke så lenge det er barn på stedet. Nei, det er helt sant. Det er riktig. Da må du nesten bare si det. Det er en voksenprat, gutta mine. Da er det gjerne unødvendig å si A, men ikke B. Ja, men jeg har ikke sagt A heller. Jeg har sagt punkt 2. Det hinta ikke noe. Jeg hinta det nå, ja, men jeg sa ikke A. Det er bare vikingen. I Viking driver også med å hente sånne løse hunder og dyr og katter og forskjellige greier som ikke folk vil ha lenger. Og så lager de kebabkjøtta di også med litt sånn ketchup. Du, ikke kom og si sånt om katter. Jeg er veldig dyreredskap. Nei. Nei, en gang må være den første. Er det ikke det man sier, da? Jeg hørte at fra tidligere så smelta de dverger her. Nei, jeg vet ikke om det er sant. Jeg sa det på, da. Smelting av politiet her, i hvert fall. Ja.
Smelting av politiet. Hva sa du? Jeg sa det har vært mye smelting av politiet i hvert fall. Ja, det er noe, det er sant det da. Hva sa du? Fuckboy? Nei, fuckboy. Åja, fuckboy, ja, på den. Hun sa det at du var fuckboy på den. Da kan man bli en fuckboy. Ja, det kan godt hende. Ja, bare sende. Hvis vi skal ha en motorsykkelklubb, hva tror du typen din kommer til å si om det da, på den? Hun driver bokklubb, hun vet du. Ja, ja. Ja, stemmer det. Det er en syklubb det på den. Ja, med scrapbooking og sånn, så selger jeg scrapbooking. Ja, er, hvorfor har jeg ikke tenkt på det før nå på den? Nei, ikke sant? Jeg trenger jo ikke å si noe til kona mi heller på den. Jeg har jo sagt til typen at jeg skal begynne å selge bumpybjørn etter hvert, men jeg har ikke sagt hvilken smak. Nei, jeg har jo... Jeg har, nei, ja. Faen, du er gærna til de der bjørna dine, altså. Ja, men jeg skjønner, så det er gutter. Og de er villebasser, begge to. Ja, jeg har noen andre gutter også. De er litt større da, enn de to guttene der. Ja, det er boligklumper, ja. Hun jeg holder på med, hun har to unger på 14 år. Og hvis du er stefaren døms? Det kan også fortende på den, ja. Kanskje de har mange stefedre? På den? Vet du Lise? Det kan også fortende på den, ja. På den. Smør snut, da. På den. Men ikke tenk noe på det, på den. Ja, jeg kjenner jo deg igjen, selvfølgelig. Jeg har jo vist hvem du har vært hele tiden, da, på den. Smarting. Åh, snarvis det jeg måtte tro. Ja, nå kan du lure. Nå kan du lure på den. Men ikke motarbeid oss en gang til, for da kommer vi til å lure deg igjen. Ja, ja, men det er greit, gutta mine. Ja, da må pappa skifte kjønn. Da må pappa skifte kjønn, da. Vi kapper penisen av. Da blir det avhold for pappa. Men faen, hva skal du ha penis face-tap for å holde deg? Den er ikke så lett å få vekk igjen. Hashtag kjønn. Da begynner jeg da. Jeg har en plan. Også hvis dere får noe problem med at noen prøver å ta fra dere bilen, så ringer dere pappa. Skal jeg fikse det? Ikke sant? Skal jeg komme og ta de politibetjentene i stedet? Du tror ikke folk kommer til å reagere litt på det da, du sa meg jo også brått og sånn. Nei, men den er vi ferdig med nå. Ja, men det tror jeg ikke kollegaene dine er. Ja, men det er dem sitt problem. Det er dem sitt problem, ikke mitt problem. Jeg begynner å bli lei av de kollegaene, jeg ser det helt ærlig. Jeg må starte opp en syklubb, og så må jeg bare komme ut og politi først, så kan jeg gjøre noe med det. Fikser det. Du fikser det, ja. Ja. Jeg har de beste symaskinene i byen. Nei, men det her var kveldens beste tidspunkt, dette gutta. Det var det. Å, herregud, jeg holder på å pisse på meg, jeg. Men det her får bli mellom oss fire, ass. Det vi har gjort, det vi har snakket om nå, ass. Ja, vi trenger ikke å være noe mer nervøs nå. Vi har allerede... Du er litt nervøs der, ass. Du gjør det, ja. Du er flink. Dette er ille bra. Det er så skumle, dem, skal jeg si det. Ja, ja, de er skumle, det. Det har jeg finnet ut av nå. Skal vi starte MC-klubbet? Ja. Skal vi starte MC-klubbet? Det gjør vi. Men... Får dere noen sykler dere kan kjøre, gutta? Ja, det må vi få til. Dere har det før. Trehjuling. Nå har vi jo biler vi ikke kan kjøre, så da tenker jeg at vi driter i det der ikke kan og kan. Ja, da driter vi. Husker du ikke den tidlig sykleren vi hadde før, den polymbokubikken? Du, da driter vi det. Da bare kjører dere det dere kan kjøre, og så kjører jeg det jeg kan kjøre, og så kjører hun det hun kan kjøre. Så er jeg alltid... Ikke noe lykkeløy på den. Sklir av til huset, ja. Du drar på deg, nei, skli av deg, tror du sa, ja, faktisk. Ja, nei, tror du det. Du må... Du som ikke har tjenestevåpen. Ja. Nei, faktisk ikke. Hva? Ja, fordi jeg har ikke våpenlisens, vet du. Jeg har bare en sånn våpenlisens som er godkjent innen de politiet, vet du. Men det kan gi for takk i. Ja, men... Jonas, du vet hva forskjellen er. Jeg har en våpenlisens som er godkjent i politibruk, men ikke i våpenbutikk. Men jeg kan få ta... Du vet at jeg kan dra på jobb, og skal jeg skrive en sånn våpenlisens som er godkjent i butikk? Jeg føler egentlig det her er en sånn der budrunde mellom deg og meg, egentlig. Ja, det er jeg også. Ikke mellom ungene, det er mellom deg og meg, det er liksom...
dø. Men nå ble vi ganske redde for dere, det vet jeg. Ja, men Krekar. Det ville ikke jeg prøvd. Hva er det du sa for det nå? Jeg sa vi tenkte det var deg med det. Det var bilen din da. Jeg bare sømmer deg en tur det, så finner du den vel. Åja. Snart er det du som går rundt og er opp, pappa. Og ikke bare... Han der er Erik Jensen, og den der politimannen som ble tatt for korrupsjon og smuglet mot avsvettet. Ja. Han også ble det henge på den der MC-cam. Ja, han gjorde det. Det funket dårlig, det. Jeg kan tjene ærlige penger, så slipper jeg å rane. Vinn-vinn. Det er en vinn-vinn situasjon, da. Ja, det er bra for meg, og det er bra for deg. Vi kan jo drive med søppel, da. Nei, jeg vil ha en ordentlig jobb. Ja, det er en ordentlig jobb. Det er ikke en ordentlig jobb, det er en mekkajobb. Du kan levere posten, da. Jeg hadde ikke klaget for å jobbe for en millionær, for å si det sånn. Men dere, nå er jeg jævla sulten, altså. Dere kan jo stikke ned på kattekaffen, og så kan dere lage noe 2000 forskjellige ting og tang. De millioner har vel gått til kattekaffen, har man ikke det? Jeg vet ikke jeg, det var jo noen utenforstående som hadde hjulpet til oss å gjøre det. Ja, du fikk 50.000. 50.000 for å lage 2.000 ting? Det er jo at Kato vet jo hvem Sara er, men Bjarne vet ikke hvem Sara er.